god kveld og velkommen til fjernsynskrøkkene, der vi i dag skal lage noe helt spesielt av tomater. Og til å hjelpe oss har vi fått den kjente kjøkkensjefen Frantisek Dillarsen fra Hotel Grand Prix i Oslo. Og velkommen, Frantisek. Takk for det. Og når vi skal lage noe helt fint av tomater, hva da det aller viktigste? Ja, det viktigste for å lage noe av tomater, det faktisk den lille grønnsak her som heter tomater. Akkurat. Det det viktigste. Akkurat. Men da tror jeg at det veldig viktig at sjåerne får vite at det skal være friske tomater og ikke gamle slike vassaugene, mann. Men det veldig viktig at de faste, fine, ikke at de bløte. Og det prøver vi å bruke, det knipsenprøven, som vi sier nede i knipseprøven. Knipseprøven, ja. Da tar du sånn, og så knipser. Og hvis du ikke fått noe saft på fingretippen, så den fast og fin. Akkurat. Og da skal det ikke være noe hållyd når du knipser. Det skal være helt tatt. Ja, du skal ha den tette lyden. Da det friske. Ja. Men frem til seg, jeg bare spør, hvor mange kilo må du ha for å lage denne retten? Ja, der det skal vi bruke her, tenkte jeg, 5 kilo. 5 kilo, men det Ja, jeg ikke ferdig nå. 5 kilo, som vi ser, som vi har her. Altså 35 kilo med friske tomater til denne spesialretten som skal bli alldeles nydelig, ikke sant? Det helt riktig, ja. Og da det veldig viktig. Først, før vi begynner, så tar vi en skarp kniv, ja, og så skjærer vi snitt. Mm-hmm. Sånn, i tomaten på toppen der. Ja. Og så kryssnitt, sånn. Aha, og vi har ikke tid til å kutte opp alle tomaterne, det har vi gjort på før halv. Ja, vi har jukset litt grann her. Og så, ja, det neste vi skal gjøre nå, det også forferdelig viktig. Det her, for eksempel, hvitt salt. Litt salt, det var feil vei, for det var pepper man gjør sånn. Så gjør man her og passer på å få jevnt lag over hele her. Ikke så mye igjen her inne nå, men vi prøver litt. Så da må du passe på, som du sier, å vrei over alle tomaterne, så ikke noen stikker seg vekk. Sånn. Sånn, og da vi klar. Fint, og da skal vi gjøre følgende. Ja, hva? Det det siste som trengs her nå. Mm-hmm. Da har vi cirka 5 minutter med tomatdunking. Vi dunker tomater, og hvis du hjelper meg, så gjør vi det. 5 minutter. Men, det skulle være nok, tror jeg. Sjåker, fint. Det blitt så fint og sammenslått og dunket. Ja, men sjåker, skjønt, Frantisek. Du smaker helt som kjøpekatsjup.